Det här är ekte vinyl. Komplikationer kan fort komma utenom. Jeg skal sies at det et hardt kjør. Stikk gjennom tannlegen før jeg går ned til det. Har du tenkt på hvorfor mennesker dør? Og jeg kan vedde 1000 kroner på at 1000 vis har spurt meg det samme 1000 ganger før. Ingenting slår lyden av ekte T-skjorte til en god venn av meg. Tok til banen tilbake til prikk 3. Og jeg stikk gjennom tannlegen før jeg går ned igjen. Har du tenkt på hvorfor vi aldri dør? Og jeg kan bedre mange kroner på at mange her har spurt av det samme mange ganger før. Ingenting slår lyden av ekte vinyl. Liten av ekte vinner.